Da har vi fått besøk her i dag fra Høgskolen på Vestlandet, så du kan komme opp. Det er Bente Johnsen Rygg. Du har blant annet skrevet en doktor, eller en doktorgradsavhandling om dette med, nå ble det litt lysere, men jeg kan prøve. Hvorfor ønsker noen kommuner å være vertskommune for vindkraft? Hvordan foregår diskusjonen i disse kommunene, og hvilke muligheter innebærer vindkraft for en vertskommune? Det skrev du om da du tok din doktorgrad i 2011-2012 der omkring, men de er jo blitt veldig mye mer relevante og interessante, de resultatene nå, som det har vært så mye diskusjon rundt dette. Du er førsteamanuensis ved Høgskolen på Vestlandet, en av samarbeidspartnerne til Klimastiftelsen det også. Vær så god, nå skal du inn. Tusen takk for invitasjonen. Det var veldig kjekt. Masse spennende innlegg allerede, synes jeg. Ja, som Anne sa, så har jeg bedt om å innlede litt om hvordan kommuner ser på vindkraft, og hvordan de vurderer både de mulighetene og de konsekvensene vindparker vil ha for kommunen og for lokalsamfunnet. Som jeg sa, da, så er jo dette basert på data, eller innsamlet kvalitative data fra min doktorgradsavhandling. Og det jeg gjorde, det var å intervjue alle kommunene i Norge som hadde vindparker i drift, eller vedtatt utbygde vindparker på det tidspunktet. Og det sier jo litt at i 2010-2011, når jeg gjorde denne datainnsamlingen, så var det snakk om 13 kommuner. Det andelen er ganske mye høyere i dag. På det tidspunktet her så hadde myndighetene satt en del mål i forhold til å bygge ut vindkraft. Sånn at vindkraft var faktisk en del debatt rundt allerede da. Ikke kanskje i den grad som vi har i dag, men likevel så var det en del diskusjon rundt det. Og det var også mye fokus på motstand mot vindkraft, og at mange som ikke ønsket å ha utbygde vindparker i sine lokalsamfunn og i sine kommuner. Så mitt utgangspunkt var egentlig å undersøke hva er det som gjør at noen faktisk ønsker å ha en vindpark i kommunen sin. Hva er det de ser på som fordelene med det? Og hvordan er prosessen rundt vindparketableringen og den debatten som har foregått både i kommunen, men også i lokalsamfunnet? Og det er klart at når jeg har tatt utgangspunkt i de kommunene som faktisk har vindparker i drift, så er det nok ikke der de aller største konfliktene har vært. Men i alle disse kommunene her, så var det varierende grad av debatt og diskusjoner rundt det. Så selv om de faktisk fikk etablert vindpark i kommunen sin, så var ikke det uten motstand der heller. Og bare for å liksom oppsummere litt kort hva jeg faktisk fant i doktorgraden min, så det som jeg kanskje var mest overrasket over, det var at det som fra utsida så ut som veldig like kommuner, gjerne små kystkommuner i distriktet, ikke så veldig mange innbyggere, ikke så veldig mange arbeidsplasser eller annen industri, de hadde veldig ulik debatt, argumentasjon og diskusjon rundt vindparken. Så der jeg forventet egentlig at man kanskje brukte veldig mye ut av de samme argumentene både for og imot vindparken, så var det veldig forskjellige argument. Og det som også kanskje var litt overraskende var at det her med klima og miljø, altså tanken om at man skulle være grønn og miljøvennlig og bidra til å redusere utslipp, det var noe som de var veldig lite opptatt av sånn generelt. I stedet så var hovedfokuset på å skaffe lokale arbeidsplasser, de ønsket ny industri, bidrag til kommunens økonomi, og generell økt aktivitet i lokalsamfunnet, altså gjerne at lokale bedrifter kunne få oppdrag i forbindelse med vindparken, næringslivet kunne involveres på ulike måter, altså det her med generelt økt aktivitet i lokalsamfunnet. Og det som de gjerne så på som viktigste argumentet mot vindparker, var jo det her med arealbruk selvfølgelig. Altså det, både hvordan man skulle disponere areal i kommunen, om man faktisk skulle sette av såpass mye areal til en vindpark,
Det tas jo ofte fra friluftsområder eller turområder eller ja, områder som kanskje blir brukt av lokalbefolkningen på andre måter. Selvfølgelig også det visuelle inntrykket. Mange av de har vindparken ganske tett på der folk bor, sånn at det vil bli ganske sånn visuelt. Og selvfølgelig også konsekvenser for dyr- og fugleliv, og turisme. Mange har en del turisme som de var redde for at skulle bli negativt påvirket av det at man faktisk hadde vindkraft i kommunen sin. Men likevel så de på denne utbyggingen av vindparken som en slags form for modernisering. Altså, de så på det som en slags løsning på en del av de problemer som kommunen hadde i forhold til kanskje fraflytting, dårlig kommuneøkonomi og lite aktivitet. Sånn at de klarte på en måte å vri det til å se litt så positivt ut da. Og debatten rundt det her ble jo gjerne litt sånn styrt ut av både utbygger av vindkraft, men også i samarbeid og kanskje med lokalt næringsliv og kommunen og sånn. Sånn at de sammen så fikk de på en måte fremheva de positive fordelene med vindparken da. Og da er det også viktig å huske på at siden dette var ganske sånn små kommuner, så er det at de kanskje fikk noen få arbeidsplasser, det var noe som kommunen vekla veldig positivt. Altså, for Trondheim kommune så ville det nok ikke bidratt så veldig masse, men for ganske små fraflytningstrua kommuner på kysten, så er det en del av de som synes det var et veldig godt argument i forhold til utbygging av vindkraft. Og så ser vi jo at det har skjedd en del etter den tidspunktet der jeg samlet inn de dataene. Vi ser jo blant annet at på det tidspunktet her så var det jo gjerne sånn litt, så vidt jeg vet, ikke noe sånn fastlagt retningslinje i NVE, men NVE vektla gjerne sterkt hva kommunen faktisk mente når de avgjorde om de skulle gi et prosjektkonsesjon eller ikke. Sånn at hvis kommunen hadde en negativ høringsuttalelse til prosjektet, så ble det vektlagt sterkt, og det var få eksempel på at prosjekt fikk konsesjon på den tida der hvis kommunen var motstander. Nå ser det ut som det har snudd litt, og det blir også interessant å se i forhold til nasjonale rammer fremover, hvordan det vil påvirke kommunens innflytelse på om det blir gitt konsesjon eller ikke. Vi ser jo også at antall turbiner gjerne blir færre, men de blir ganske mye større, sånn at det visuelle inntrykket fra vindkraft også er sterkere enn det var før. En annen trend også er jo det her med eierskap. Mange vindparker er allerede kjøpt opp av utenlandske investorer. Det er jo en relativt ny utvikling, så det er vanskelig å si hvordan det vil påvirke utbyggingen og hva lokalsamfunn og kommuner tenker i forhold til vindkraft, men det er i hvert fall en trend fremover. Da. Det kan også være noe som kommuner vektlegge i forhold til det her med hva de forventer å få ut av vindkraftprosjektet i forhold til økonomi og økt aktivitet. Ja. Det var egentlig det jeg hadde sånn om det. Det var jo kjekt å få høre hvordan ting foregår på det lokale planet. For mange av de diskusjonene her foregår litt på det tekniske planet. Så hvordan vurderer dette ute i kommunene har jo mye å bety for hvordan den debatten foregår fremover. Men hvordan vurderer du da den betente situasjonen man ser i noen lokalsamfunn nå? Ja, jeg tror kanskje at det har litt sammenheng med den utviklingen vi har sett de siste årene. At, altså, som jeg sa, når jeg samlet inn de dataene her, så var det faktisk bare 13 kommuner i Norge som hadde en vindpark i drift, eller som var vedtatt utbygd. Og nå er det jo sånn som 35 som er i drift. Lars-Henrik hadde noe tall på det.
Så vidt jeg sjekker, så det 13 parker under utbygging, og det enda 35 eller noe sånt som har fått endelig konsesjon og som egentlig står klare til å bygge ut. Sånn at omfanget og antallet har jo virkelig økt masse, og det er klart at det legger jo et stort press på kommuner og lokalsamfunn i forhold til hvordan de vurderer en vindpark kontra uberørt natur eller turområde. Men hvordan er prosessene her? Er de gode nok i diskusjonene? Ja, det er et veldig interessant spørsmål. Tidligere forskning og teorier viser jo at det at folk opplever en prosess som rettferdig er veldig viktig i forhold til sosial aksept. Og jeg tror jeg har fått mitt inntrykk basert på en del medieoppslag og diskusjon nå etter nasjonalramme, at det virker som en del kommuner og lokalsamfunn føler kanskje at nasjonalramme er blitt en litt sånn ovenfra og ned prosess. De legger jo blant annet opp til at den hovedhøringsrunden den skjer jo nå etter at rammen er lagt frem. Det er jo ikke snakk om sånn lokale initiativ her. Det er jo NVE som har peket ut noen områder som de ser på som gunstig. Så, det gjenstår jo mye arbeid, og mange kan si sitt før den tid. Ja, det kan de. De har absolutt muligheten til å komme med sine innspill. Og det vil nok sikkert se en del endringer der. Men jeg tror nok at en del lokalsamfunn føler at de trenger å ha litt sånn eierskap til de prosessene som er. Og måtte få viktig å bli hørt da. Og det er vel kanskje det ut fra den debatten som en del kommuner har hevdet at de trenger å bli hørt og få fremmet sine synspunkter. Viktig poeng. Tusen takk skal du ha. Ja, takk for meg. Flott.